Hei jenter, velkommen. Jeg heter Lars og jobber som barnelege her på Oslo Universitetssykehus på Ullevål og kan ganske mye om en sykdom som heter diabetes. Velkommen hit. Som dere sikkert vet, så består jo kroppen av mange organer, for eksempel hjernen eller hjertet eller musklene. Og alle disse organene består av celler. Og alle celler i kroppen, de trenger energi for å fungere som de skal. Det nemlig sånn at når vi spiser, så brytes maten ned til sukker, og så blir det sukkeret tatt opp i blodet, og blodet frakter det rundt til organene, og så blir det tatt opp i alle celler, for eksempel da hjerneceller og muskelceller, sånn at cellene fungerer sånn som de skal. For at sukkeret skal komme fra blodet og inn i disse cellene rundt i kroppen, så trengs det en nøkkel. En nøkkel som kan åpne døra i cellene. Og hvis døra lukket, så kommer ikke sukkeret inn, da blir det bare værende i blodet. Og den nøkkelen heter insulin. Insulin åpner opp dørene, sånn at sukkeret kommer fra blodet og inn i hjernecellene eller inn i muskelcellene. Og alle mennesker helt avhengige av å ha insulin i blodet for å få sukkeret inn i cellene sine. Og nå har jo dere sagt ja til å være med på et lite eksperiment. Og det veldig fint, og det skal vi gjøre nå. Ja, Marie, da kan jo du ta også måle blodsukkeret ditt da. Så ser vi hvor mye sukker du har i blodet akkurat nå. Det går jo kjempefort da. Teller det ned, 5, 4, 3, 2, 1, og da ser vi at akkurat nå har du 5,1, ja. Skal vi måle på deg også, Emine? Så skal jeg stikke deg fingeren din. Hvilke finger vil du bli stukket i? Den. Den der, ja. Sånn. Oi, jeg følte det ikke. Så kommer det en liten bloddropp ut. Det var bare et bittelite stikk. Ja. Og så skal du se hva du har i blodsukker. Da teller den ned, og du har 6,2. Da vet vi det. Da kan vi skrive det på en lapp. Ja, og da skal vi altså endelig gjøre eksperimentet dere har kommet hit for. For nå skal begge to drikke ca. 1 dl med eplejus, og så ser vi etterpå hva som skjer med blodsukkeret deres. Så jenter, dere klare til eksperiment? Vær så god og drikk. Så skal vi la det gå 30 minutter, og så skal vi se hva som har skjedd med blodsukkeret, om det sukkeret fra eplejusen har kommet seg inn i cellene, eller om sukkeret fortsatt virrer rundt i blodet uten å gjøre nytte for seg. Ja, velkommen tilbake, jenter. Da har det gått en halvtime, så nå skal vi se da om blodsukkeret har holdt seg etter at det drakk eplejus, eller om det har gått opp, eller for å si det på en annen måte, om sukkeret har kommet seg inn i cellene for å gjøre det nytte for seg, eller om det fortsatt i blodet og bare roter rundt. Emine, skal vi måle blodsukkeret ditt først, kanskje? Mm. Du klar? Ja. Hvilken finger skal du bruke nå? Den samme, bare på et annet sted. Kjempebra. Der. Der, ja. Mm. Da vi klare til å stikke igjen. Kommer blodet. Skal vi se da, det var 6,2 forrige gang, var det ikke det? Mm-hmm. Og nå det 6,8. Mm. Nesten akkurat det samme. Ja. Sånn, Marie, så det din tur, og du hadde jo 5,1 i sted. Og nå får vi se hva du har fått nå da. Om sukkeret fra eplejusen har kommet seg inn i cellene, eller om det fortsatt i blodet og surrer rundt. Og ditt har blitt 9,7. Det jo mye høyere enn det var. Det var 5,1, og nå det 9,7. Ja, jenter, da eksperimentet slutt. Og Emine, du hadde blodsukker før du drakk eplejus på 6,2, og etterpå så hadde du 6,8, nesten akkurat det samme. Ikke noe problem. Mens du, Marie, du hadde jo 5,1, men så steg det til 9,7. Det tyder på at ikke du har nok insulin i blodet til å åpne disse cellene. Du har ikke nok nøkler. Bukspyttkjertelen din lager ikke nok insulin, så du må få det tilført med insulinpumpe eller insulinpenn.
og du har type 1-diabetes.